detta är en livestream, så huvudet väldigt klippt in. Vi ska spela Flit FIFA och lite Fortnite. Och ja, det var inte som jag hoppas. Men vi är här med han. Hallå! Jag vill se. Och så ska vi spela lite grann FIFA och lite grann Fortnite. Och så må du käka. Vad som sker. Skru ned. Skru bare ned, så hører jeg det med. Du er så topp på deg. Jeg ser på mobilen. Nei, jeg gjør sånn. Kul, vi har en seer. Hvem er det? Ja. Sjekk ut Vinci. Å, der var det noe som var så mulig. Sånn. Så, ok, da vil vi bare begynne her. Kan du... Mathias. Ja. Det er bra. Jeg har fått fram det. Fett. Du kan läsa upp klär. Ja, visst det kommer någon. Alltså. Skal vi prøve å få oss inn på dumme PlayStation her? Skru nå ned lyden. Sorry for bakgrunnen. Det bare han Vinci her som skal se at alt funker. Funker alt? Er det helt svart eller er det ingen signal på en skjerm? Det står ingen signal. Flott! Hvem er andre er det som er her? Du er visesikker. Nei, vet jeg. Skriv ting i chatten! Så får vi vite hvem som er her, så får Vinci lest opp. Ikke sant? Men nå skal vi prøve å få den her på. Den må vi sikkert slutte av på. Så der, den må vi lage. Sånn. På. Blitt funk. Funk. Det funker ikke, så vi kan filme det stygge trinn i mitt veien. Funker det fortsatt tilbake? Skru den på igjen! Det kom en av en... Oi! Han skrev Vinci og Mathias er bra. Ja, det var fra Vinci, altså! Han er bak og abonner på han! Kanskje vi får litt flere? Der står han som er på, men den er jo ikke på. Gud, peker flott også. Ja, det funker! Wow! Da må vi gå inn på Fortnite. Ok, vi måtte bare en liten tur og sjekke hva som skjer. Og sånt. Du burde jo egentlig komme hit, Vinci. Kan vi ha direkte chatten så jeg kan lese flere folk. Eller så kan du bare være bak der og komme inn noen gang. Vi har fotballtrening etter så på, så det blir bare en time. Men jeg ser vi er to seraler. Nei, vi er bare en. Men vi kan ordne til to. Oh. Can you see how it's going?
han? Gud, Malla. Åh, der han vil se! Herregud! Kan man se meg? Ja, i dag. Så du får tatt henne igjen. Det litt, altså litt sent. Så det litt irriterende. Det ikke alle som er. Hvis dere skal prøve å joine meg, så må dere ta noen sekunder før. Hvor mange sekunder før, cirka? Den logger inn, og så nå kommer den. Ok, cirka 5 sekunder før. Ok. Når den har kommet til denne greien, så... Ok? Da kommer du trykke 4 sekunder før, ok? Bra. Battle Royale. Solo mode. Det ingen som vil spille med meg. Ride on the bunny! Hello. Hjertet til deg. Fugledansen. Fugledansen. Og her itemshoppen. Finger god. En fin hakke der. En veldig funky person. En fin pepperkakke. Nei, nå starter vi. Ok, greit. Vi kommer til å hoppe på. Tomato Town. TT. Er det løst en deep cut? Tomato Town. Tomato Town. Tomato Town. Han klarer ikke å skyte meg. Han klarer... Oi, han traff meg. Au! Oi, vi må hoppe med en gang. Stikk inn i tunnelen som er der. Ok, gjør klart å møte tanntoget. Går nå. Vi må ikke hoppe helt med en gang da. Vi må hoppe ganske med en gang. Sikka nå! Nå! Hopp, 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 hopp! Der er tomato town. Vi skal inn i den tunnelen der. Må minst det ikke fantes da. Rart. Har vi noen flere seere enn 2, Vinci? 3, faktisk. Oi! Den tredje seeren, skriv i kommentarfeltet hva som helst. Hvor dere vil vi skal lande neste? Skal vi si hva han heter? Ja, hva han heter. Rådi sa hva han skriver. Oi! Hva har skjedd? Vi begynte sånn akkurat. Ja, vi har egentlig... Dette er første runde, så vi drar til tomatotene. Det er alt som har skjedd. Rådi Isak. Fordi jeg kjenner han jo, og da er det jo fint å få han inn i streamen. Han sjekker YouTube absolutt hver dag. Så det kommer nok til å få han. Åh, vi får bingo! Først så får vi ikke så veldig bra. Fort! Shit! Jeg er ikke så veldig god i spillet. Da prøver vi! Ok, Lord Isak eller Vinci, skriv hvor vi burde lande nå! Ny kommentar fra Vinci Dusty Depot, ok? Så, Lorisa, prøv å... En kommentar du, da. Får du se hvor du vil ha meg? Spør vår ekspert i bakgrunnen, Vinci! Skriv masse kommentarer, bare for å holde streamen i gang. Vi venter på deg, Isak. Vi vet du er der ute og ser på! Vinci, lukk døra. Vi vet. Sjokken der oppe. Se, alle går for den. Nei, så datt. Burst. Og sånn der sjokken. Da kan vi gå opp og ta den, ha? Oh, well. Parkouren her. De er redde for meg, den. Jeg mistet parkouren. Wow! Boom! Jeg headshotet han fra den her avstanden. Fett, nå drar vi til, siden du fikk ikke bestemme. Den er med neste runde hvis du skriver en kommentar. Lord Isak, så får du bestemme hvor vi skal dra. Denne gangen drar vi til Dusty Depot, siden Vinci kommenterte det. Jeg kunne jo bare sagt det da. Men det er bedre når du kommenterer det.
Okej, okay, depot är det där tre grejen. För dem som inte visste det. Det här är dritirriterande. Jag måste hoppa, shit. Alltså i tre som är rätt ner nu. Alltså inte de där grejen, men de där tre plåsterplåsen. Här ska vi gå in i... Fort! Skriv på kommentarer för kolla farge! Nej, hvor skal han? Nu ser du han tor på. Han tor? Du ser... Åh, nu må vi pröva att få min onkel som kills här. Linus! Linus? Kom in my stream! Alla som känner Linus har numret till Linus. Ring han! Och säga att de må in i stream! Åh, herregud. Se någon när jag kommer till level. Det är urättfärdigt. Okej, vi ska spela duo. Och så ska vi pröva att komma på topp 50 en solo på duo. Na, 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 na. Och så ska vi pröva att få den. Da, na, na, na. Da, na, na. Jag fick den i stan förresten. Jag får den i legendary. Åh, jäppig. Men då dräppte en av teamet av mig. Det var slemt gjort. Men jeg hadde en legendary. Og jeg fikk den med en gang legendary. Men jeg fikk ingen kill. Og jeg fikk ikke prøvd den ut. Noen som prøvde å skyte lag med seg, fordi den begynte å skyte meg. Du må like den, det er viktig. Og så må du se at den er to likes, du gjør sånn. Oi. Men, hvor lenge har vi streamet? Ok, om noen minutter skal vi begynne med FIFA. Kanskje etter denne runden. Cirka, hvis vi fortsetter sånn her, så blir det en del runder. Men hvis vi kommer litt bedre plasseringer, så blir det flere runder. Forresten, det er bare med Trude som spiller. Ja, fordi vi har en chatfyr og en spiller. Ok, hvor vil han her? Isak, har du skrevet noen kommentarer på hvor du vil? Nei, jeg er ikke på den dille. Nei. Da fikk vi til Retro. Det er fortsatt to. Han har ikke kommet inn. Retro er der, så vi hopper nå. Vi stikk til Retro, for det var det han andre ville. Jeg vil gjerne være med han, Martin. Hei, Martin! Jeg vet jeg kan ha på headset og sånt, men det ser kulere ut og sånt. Men... Jeg driter. Åh, der er også paraply. Åh, jeg har snowflakes paraply. Åh, det er masse folk med paraply her. Da vil jeg dit bort. Den er rett ned nå, vil jeg. Fordi under meg nå er det to kisser. Hvis jeg gjør sånn, sånn, sånn. Sånn, så hopper jeg rett dit. Nei! Det var ikke felt. Men det er i hvert fall... Var det der, eller at det var her? Her er noen kiste. Nei, det var ikke der. Hvor de kiste nå? Oi. Åh, nå ble jeg skuffet. Jeg trodde det var bra. Ja, jeg trodde det var en taktik. Vi ser bare en på. Her oppe, en på. Sjekk der ute. Jeg går ut. Ser du den der på den her? Oi, dotten. Vi får en burst, det er bra. I hvert fall bedre. Ok, nå må vi prøve å komme oss hjem. Ah, teamen vår er helt på andre siden. Flott, da stikker vi til han. Hvis vi møter noen folk på veien, så kan det gå bra. Så går det mest sannsynlig dårlig. Men det er mulig. Oi, her er det luta. Da er det folk i nærheten her. Takk for at dere ser på streamen. Har ikke den der likea? Åja, jeg sør. Åja, den der er på min bruker da. Det skjønner jeg også. Den der er på min bruker. Der er han, Martin! Hei, Martin! Oi, hva er det kjent opp der? Ja, nei. Det er jo du. Men det er to. Ja, da er det du og meg. Og Mac-en. Oi, jeg legger igjen en burst den har da. Er det noe kult oppe på taket da, fyr? Rock!
inte kul, det är jux. Oj, jag får bara. Ja, kolla när du siktar. Åh, oh! Det var fint. Hur länge har du streamat nu då? Jag streamar för 13 minuter. Okej, jag måste bara ta 1 minut så långt jag runder här. Ska vi se, är du klar för? Åh, se! Han har pistolen! Han har enten Epic eller Legendary pistol. Jag husker inte helt vad namnet var. Det är den nya? Ja. Oj, jag ser den. Du har pistolen! Du har den. Du kan dräpa den. Det är den vid sidan av. Du. Vi ser bara en på. Åh ja! Jag vill ha snipern! Han gav mig snipern! Åh, medkitten! Åh, det var två medkits! Ge den där sniper! Och en, ja. En till sniper! Ja, det där är en dålig sniper. Men bara ta den. Ja, aldrig svårt kan få en sniper. Ja, den... Nej, för jag har bättre. Nej, vi kan bruka medkitten. Vi brukar de goda gamla bandagen. Oj, jag lägger igen den till mig. Tack för. Han är snygg. Eller kanske han tar bort allt för det kanske han ska leva. Nej. Nej, då missar han någonting men likavär. Nu kan jag ta den, för nu har jag en liten plats. Nu har jag en mycket bra. Åh, RPG! Yes! Sorry, vi hyr litt lukt døra igjen. Nå ser du to på. Wow! Den shotgun der har litt lyst. Men hva skjedde med den andre fyren? Døde den andre fyren? Ja, vi spiller! Matheus har ballen. Matruls har ballen. Oi, han setter i veggen. Han skårer! Ballen må inn på banen igjen. Hvor er ballen? Ballen! Ballen! Det er din spørsmål som er med. Kul. Liker du lårdisak? Nei! Er det god? Oi, shit! Så dere det? Det der må vi ta instant replay på. Den bare spratt oppi. Jeg klarte ikke å... Jeg tror han ser folk med pistolen. Nå skal opp! Det var gammel. Prøvde meg på nå skal opp. Hvor er han nå? Han er der, han. Hei, du! Jeg må låne den her. Takk! Han gammel! Ammo din, takk! Vi har streamet i 16 minutter. Han har en rocket. Ja, han har en rocket. Den er også, han er også snill. Nå er det, jeg har faktisk ingen van. Jeg har bare rare pluss våpen. Hvorfor? Jeg har ikke lyst på ammo til rockets. Jeg vil unna han her, for han kommer til å dra på skolen. Kanskje han gir deg så masse fordi han er ganske god. Ja, jeg tror han er dødelig. Ja, han vil gi deg det fordi han tror du er god. Fordi du er jo litt god. Nei, jeg er ikke god, men jeg har paraply. Kiste! Jeg vil åpne! Nei, ikke ta den. Ikke ha den, men jeg vil ha airdrop. Au! Det var ondt. Han må komme til det. Han fant ikke kiste. Heia! Nei, jeg vil ha trær. Jeg har bare... den vil jeg ha. Skal jeg bytte mot den? Nei, jeg skal bare drikke den, så skal jeg ta den tilbake. Sånn, da er det 50 kill, og da går vi videre. Si fra når vi streamer en halvtime, for da må vi bytte til FIFA. Oi. Det er 30. Ja, men det er jo lenge til. Litt lenge til. Et kvarter, cirka. Da bytter vi til FIFA, eller si når det har gått 28 og et halvt. Nei, 28, cirka. For det
tar nok 2 minutter å gå inn, så får vi spilt cirka like mye på hver. Åh, da landet jeg, Robin. Åh nei, vi nesten inne i ringen. Oi. Oh, trap, det vil jo jeg ha! Kan du gi meg trappen? Nei vel. Skriv spørsmål, eller skriv noe i kommentar. Ja, hvis det noen andre folk enn å vinne seg her som... Oi, det var skitt her. Bare random skitt. Skil, det bra. Skal vi se, vi bytter bare ut den. Da har vi begge full skilt. Bare at jeg ikke har fullt liv. Og det kan jeg få. Jeg trenger den. Hva hvis jeg klarer å gjøre no-scope på han? Vet du hva no-scope? Jeg håper han var der inne. For ellers er det folk der. Så du folk? Jeg har 2 sniper, altså! Rett han ned der. Han hopper nå på her. Og man mister ikke liv. Den var så liten. Oi, han gikk inn i huset der. Nei, han gikk videre bortover. Oi, jeg hoppet opp av gjerdet. Der var luta, og da går vi videre oppover dit. Vi må sjekke overalt, vi er inne i ringen. Jeg tror ikke dette her er luta, for jeg tror det er så ammo i andre etasje. Oi, hva tror jeg er litt av å ha denne hit da? Fikk du noe bra? Nå er vi på topp etter Rana Rart. Ja, vi er på topp 400. Ja, vi er 400. Kanskje, hvordan her? Oi, han fikk enda sånn, det vil jeg ha. Vi er teampistol. Wow, og han nikket han jo sånn. Ta fram pistolen din da. Ta den fram. Wow, teampistol. Jeg kanskje ringte den til da. Fordi han fikk noe bedre. Ja, det tror jeg, siden han gir meg ammo til den. Sånn. Oh shit, han ga meg masse ammo til den. 132 har du da. Det rimte jo. Det er en sånn. Po. 175, oi. Jeg tror han datt ned. Oi, det var vanskelig. Nei, han dro. Han dro. Jeg tror vi burde springe andre vei hvis vi skal springe noen sted da. Fordi det er den veien ringen kommer til å bli etterpå. Knuser vi trær? Flott. Da kan vi få litt wood. Dette er min første wood. Han knuser gjæret, da knuser jeg trær. Og søppelbøtte. Og denne her trær. Å nei, bilen ble ødelagt. Alarmen. Alarmen gikk bare når han slo. Hva skal du? Vi livestreamer! Vincent, kan du gå og hente mat? Oi. Hva skal jeg ha det? Fordi det er middag, og da kan vi ikke bare avslutte livestream. Kan du ta den... Dette her er jo dobbelt livestream. Vi kan ikke bare avslutte når vi skal gå inn FIFA. Har dere lyst på FIFA? Skriv ja. Vi er 21 minutter godt. Ja, da må vi jo si fra når det går 28. Da må du si fra. Nå ser det bare en på. Noen dine er ikke der. Humor. Men hvor så finne folk? Oi, kan vi bare gå inn i teltet? Det gikk ikke. Funker det fortsatt? Filmen er jo flott! Ja, gå og hent mat, og så tar du meg ned. Ok? Hva er det? Ja, hva er mat? Hva da? Oi, kan du hente det? Kan vi få denne hit, siden vi livestreamer? Lukk opp døren som akkurat. Kan vi få den ned hit, jeg vil livestreame? Kan vi få maten ned hit, jeg vil livestreame? Skal du få maten ned i? Ja. Hvorfor det? Ja, men vi må ikke avslutte livestreamen. Det er farlig. Hva er favorittmaten? Det er bannekake.
Jeg tar favorittbakeren, ikke burrata-pasta, det burde du skjønne. Men det godt. Ja, det godt. Og der Erop, den går vi for. Kanskje vi får en legendarisk sånn her. Ok, da. Dette blir siste runde. Kanskje han får den først? Ja, det tror jeg også. Men han kommer sikkert til å bygge en base rundt, men så kan han bare edit og få døren inn. Den jo ikke langt unna. Han går nok for den. Oi, shit, den er jo kjempenært. Å, barn. Ikke gå for den, det hadde vært rart, men... Men det er jo faktisk inn i ringen. Ja, vi må jo inn hit uansett, for den skal alltid være inn i ringen. Kan jeg rekke det? Jeg kan rekke det. Oh, ikke bygg base før jeg har kommet! Nei! Nei, vent på meg! Å, vent da, komme. Takk, ha meg selv. Hva gjør han? Han bygde der til meg. Nei, hva gjør han? Hva er det som jeg gjør sånn? Da kan jeg også komme. Åh, han her er jo kjempesnill. Bare at jeg ikke får meg opp nå. Ingen fall. Åh, vi kan samarbeide! Håper du opp han? Ja, det var det samme planen. Det samme. Se nå, her er bra. Nei, så fikk han den. Åh, den har han. Så den kan jeg få. Ok, da. Det er greit. Da har vi begge RPG-a! Han døde ikke! Nei! Heal meg! Hvorfor bygger du en ny base? Det er en base der borte. Han vet heldigvis ikke at han drepte meg selv. Gjorde det for deg selv? Ja, fordi jeg prøvde å ta han, men så sto jeg for nært. Bytte til den. Åh, han kommer til å få skaren. Nei, han fikk skaren. Åh, den bra sniperen. Han la ifra seg skaren. Åh, nå får jeg 3 medkits. Og den der skaren. Å nei, jeg må ha skaren sånn. Åh, en buggybomb. Herregud, nå er det for bra loot. Men jeg har lyst på buggybomben. Hva skal jeg bytte med? Du burde først ta en medkit. Ja, det burde jeg kanskje. Nei, jeg kan ikke bytte med medkit. Jeg må... Nei, hva gjør jeg? Åh, trodde jeg kunne gjøre det med. Jeg ble snipet før. Fortsett å snipe meg. Hvor er han? Hvor går han? Fyr! Jeg trodde han var så snill. Ja, han er oppe i baten der. Han kommer til å hjelpe meg. Sånn! Ja, vet du. Jeg skal bare dø først. Bare dø. Nei, sånn da. Men denne kommer til å vinne. Vi bare ser på han imens. Vi kommer til å avslutte streamen nå. Ha det. Takk for alle som så på, som var cirka ingen. Men, ok, etter en halvtime så avslutter vi streamen. Meldingen er slukket tilbake fra Wednesday. Ok, takk for at du så på. Ha det. Og like som dere har gjort. Ha det.